Ok, velkommen til en liten ny update fra Esperhallen og 4. juledag. Vi har med oss to, skal vi si, nesten veteraner, vært med to år nå på rad, fra Setskauen og Rømskauen, viktig å få med det. Hvordan trives dere på cupen vår? Jeg trives veldig godt. Det veldig bra cup-arrangement. Veldig bra spillere. Så det bygger opp store talenter her. Ja. Det godt å se. Ja, moro. Hvordan føler dere stemningen i hallen har vært så langt? Det var i hvert fall veldig bra her i går. Spesielt da disse her jentene som gjør det såpass bra. Og forhåpentligvis det kommer en god dag også. Ja. Hva det dere ser etter når dere på en sånn turnering? Hvilke kvaliteter det dere ser etter for å på en måte føle at dette her noe som bra? Det litt av hele opplegget. Det mange lag som med, og ja, hva mer skal jeg si, ja. Bare egentlig å ha det moro, og det det viktigste. Så det jo stort Ja, for nå så har jeg spillet jo vårt sammen rundt 20. Det jo stort for mange å få lov til å spille mot Adeko-spillere, ja. Sammen som en tippeliga-spiller. Så det å tiltrekke mange, det gøy. Ja, det veldig gøy. I forhold til når man spiller mot sånne personligheter, er det på en måte, merker man stor forskjell på banen, eller hva har du noe? Du merker selvfølgelig at det et litt høyere tempo, selvfølgelig. Men det sier bare at vi vil gjøre mer også, ikke sant? Du vil ikke tape. Du vil aldri tape selv om hvor spiller det Du gjør det litt ekstra. Ja, vi gir en liten ekstra energi. Ja, det moro å høre. Det moro å høre. Selve fasiliteten her, dere fornøyd med hall og arrangementet som sett under nett? Ja da. Det jo litt sykt det som skjedde tidligere i år, hvor at hallen ramlet ned på alle siden. Ja. Men det bra at vi får bruke markedshallen i Jørge. Det veldig bra. Ja. Det litt synd da, at vi ikke får se de kampene her, men det har jo hørt ut som at det har vært veldig bra der også, så det godt å høre. Ja. Så, da får vi se, det blir jo noen lag da, som vi ikke har fått sett enda, så det spennende. Det blir spennende å se. Ok, takk til dere. Lykke til videre. Takk for at du har fått.